how do you extra go? Yeah. Hi. What is it? Tengfei. Huh? Okay, go for a match. Wait, what do you want to do? The end for the scene. So, as I said, it's for me. What's going to sing it? If I were a boy. Okay, that's every genre? Yeah. Every genre? Yeah. Oh, that's cool. I believe I'm fly. If I were a bunny, even just for a day, and I'd been so horny, into all these wonders then go. If I were a bunny. Yeah, I can read all night. I'm sure I'm sorry, I'm sure. If I were a boy, what about it? It's a free, if I were a boy, listen. Yeah, I thought that neighbor back in, sang that if I were a boy. Oh yeah, okay. I had asked after the first day, so, you're ready? Hi, you're not. Oh, yeah, I'm off the film. I was in that problem is about this. Respekt for Har du hørt, har du sett, har du sjekket det siste? Det bare vegetarianere som ikke lar seg friste. Ingen over hverken før eller lenge siden. Det ikke tvil om hva som ruler for tiden, nei. Med ekte biff For de små, de store Og bortsett til kidsa Åtte på til rømme dressing Grandiosa Tengfei Lørdagspizza Vi snakker ekte kjærlighet Vi snakker lørdagspizza Vi snakker om total avhengighet Jeg sløser ikke tida for tida Middagen I hånda Før jeg får knipsa Nå det weekend Uka og helga Med lørdiosa Tengfei Jeg får tårer I kjeften Når jeg tenker på smaken Uten to-tre I fryseren føler jeg meg naken Ja, nå endelig har jeg blitt dragt på menyen Det bare én konge I denne byen, ja Vi snakker Vi snakker ekte kjærlighet Vi snakker om total fullkommenhet Digg med ekte biff For de små, de store og bortsett til kidsa Åtte på til rømme dressing Grandiosa Vi snakker ekte kjærlighet Tengfei Vi snakker om total avhengighet Jeg sløser ikke tida for tida Middagen I hånda før jeg får knipsa Nå det weekend, uka og helgen Blør de også Tengfei Vi snakker